Vi er godt i gang med sesongen, og etter at viltkamera fanget opp besøk i en av kassene mine, så var det bare å komme seg ut med en felle. Etter at jeg kom til kassa for å spenne opp den ene fella, innser jeg at den kanskje ikke holder kravene. Jeg hadde slurvene jeg hangen opp, så den er i grenseland på 2-metersregelen. Det er ikke mye annet å gjøre da enn å fôre mer, gå hjem, hente verktøy for å få heve den litt. Det går fint. Moren har vært innom flere ganger, og den kommer inn selv om ikke jeg får satt ut fella denne kvelden uansett. Og om den kanskje er i grenseland nå, så vet man aldri når det kommer noen centimeter med snø, og da er det best å følge føre-var-prinsippet. Så fella ble ikke spent opp denne kvelden, men på neste tur skal jeg rette opp i feilen min og få kassa litt høyere opp. Med en hektisk hverdag, og fortsatt korte dager, så blir mange av fellerundene gjennomført i mørket. Men det er ganske kos det også. Det er ikke mye bråk og forstyrrelser når en går ut etter at mørket har kommet. Kjapp tur ut i dag. Jeg hadde egentlig ikke tenkt til å sjekke noen feller. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å gjøre noen ting. Bare la disse fellene stå, men så har det vært så dårlig vær i natt at i hvert fall MMS-kameraet mitt har bare ramlet av treet. Om treet har knekt eller hva som har skjedd, det er jeg litt usikker på. Jeg har i hvert fall fått masse bilder at det bare ligger og klunker ned i bakken. Så jeg må opp og fikse det i hvert fall. Da kan jeg like gjerne gjøre en liten fellesjekk og ta totalt pakka. Så, får bare gønne på, bli ferdig med det. Deilig å kunne holde på sånn før jobb. Komme seg ut litt. Da. Da ser jeg feilen. Jeg har en sånn ledda arm som jeg har skrudd kamera på, og så har det bare tiltet. Resten av utstyret ser meget stabilt og fint ut. Heldigvis. Må vi se da. Kanskje har det vært noe her i natt. Jeg har, til tross for nesten stormtilstander, så har jeg hatt rev på åta i natt. På 2 av 3 åter i hvert fall. Så vi får se, ja. Kanskje det har vært mor her. Jeg har ikke gått noe i fella. Den står like fint, men jeg får sjekke resten av kameraen her, når jeg først er her. Der er problemet. Denne skal liksom stå oppreist, da. Men den har da fått seg en trøkk. Herlig! Herlig! Fella er fortsatt spent. Og alle de andre. Kameraene henger fint, så da er jeg fornøyd. Skal vi bare gjøre en liten speedcheck om minnekort. Der skrudder det seg på, gitt. Ikke verst. Flott, da er jeg fornøyd. Ingenting på, heller ingenting, det var masse bilder av lyngen bak meg. Det er klart det er ikke det mest spennende å bla gjennom 100 sånne bilder, så vi får sjekke de andre kameraene om det har vært noe her i løpet av natta som ikke dette har fått med seg. Jeg tviler, men man vet aldri. Thank you.
Nå er jeg snart ved den andre fella jeg har hengt opp. Og så er det sånn, jeg hadde egentlig ikke tenkt å sjekke den her heller, fordi jeg spente den opp for 2 dager siden. Da var jeg og flyttet kassa for å få den høyt nok opp. Og fylte på mer snop. Men når jeg først på en måte er her, så kan jeg like gjerne ta og sjekke. Det er liksom unødvendig å ikke gjøre det, for det er såpass mildt at det skader ikke å sjekke 1 eller 2 ganger i uka. Der henger det faen meg. Og der henger den nå, vet du. Der henger den. Ja, gud meg. Det tok 2 dager, det. Det tok 2 dager, så hang den der. Ja da. Det er vel det sykeste jeg har vært med på. Er det mulig? Perfekt slag var det også. Sinnssykt rått da. Ja da. Se her da. Hihihi. Der henger den nå, vet du. Åh, det var moro. Åh, nå er det jo spennende da, å se om disse viltkamera har fanget opp noe. Og det er... Ja, det kan hende. Det er den svære som har vært her. Se her. Helt nydelig slag. Rett bak ørene, altså over nakken. Også da bøylene nummer 2. Bøyle nummer 2 over ryggen der. Så det er helt, helt strøkent. Det ser ut som at den har holdt på i 3-4 minutter før han har gått i fella. Skal vi se om jeg har fått det slaget på film. Da er det 1 stykke lykkelig gutt. Kom igjen. Nå har du 50 sekunder på deg til å gå i. Før dette klippet er over. Nå har du 30 sekunder på deg. Der slo det andre kameraet inn. Ja. Oi. Der! Ja! Flata ut. Litt krampe. Ferdig. Dette andre kameraet her, det kikket inn da. Det så du på lyset, på gjerrlyset som slo inn på det andre her. Der ja. Så. Bedre, vet du. Det som er ekstra gøy er at når du ser for deg et område, etter hvert så blir det sånn at du ser et område og så tenker du bare, wow, her kan det være giftig for morgen. Så setter du opp en felle, eller du begynner å fôre inn, du setter opp viltkamera, så du bare gjør tiltak da, for å se om det faktisk stemmer. Så stemmer det, og så klaffer det så kjapt. Ja, dette her må jeg si, det er... Det var moro, det var moro. Så spenner vi opp en gang til. Det var mye å åte igjen, og nå hadde det ikke vært noe her etterpå, sånn som jeg først antok. Så... Nei, da er vi fornøyd. Da er vi fornøyd. Så lykkes man igjen. Og den mentale alderen dropper greit når man ser at det henger pels i fella. Enda er det mer igjen av sesongen, så vi krysser fingrene for at det skal bli mer spennende å få på minnekortet. Men i dag er man i hvert fall fangstmann med fangst. Ja! For en dag!